Hvis vi ser på oppgaven her, så er det ganske stor likhet i spørsmålet. Her skal vi totale utgiften for hver bil. Her står det hver utgiftstype. Summering skal skje et R med element for hver utgiftstype. Skriv ut summene. Så stort sett er bil erstattet med utgiftstype. Og det kan vi fikse lett her. Det kommer til å ligne veldig, så jeg tar kopi av den. Ikke kopi. Ja. Vi skal fortsatt lese alt fra utgifter. Men nå har ikke vi i det. Nå skal det være utgiftstypen vi skal sette inn nå. Og så skal vi putte det ut i det her er så likt at vi kunne nok laget noe som var felles for begge deler, men tror dere det her virker? Ingen feil i hvert fall. Hva sa du? Nei. Første gangen var ID et bilnummer. Nå er ID en utgiftstype. Så det var kanskje litt dumt av meg å kalle den ID i posten og ID oppi her. Men altså, første gang var hentet jeg en ID. Det var et bilnummer. Nå henter jeg utgiftstype. Vask service. Jeg setter det inn i utgiftstypen blir en ID her, sant? Gå inn i tabellen. Det her kommer til å virke. Hadde vi noen like der? Drivstoffsum 1200 kan vi nå sjekke i hvert fall. Den blir to ganger. Men vi kunne kanskje kjørt på UR2. Skal vi se, den må vi vaske den nå da. 16.09.14. Sånn, da skal vi få 620 kroner på vask, og så skal vi få 1200 på drivstoff. 620 på vask, 1200 på drivstoff. I den neste øvingen skal jeg lage et bookingsystem for hotell. Ideen er at kunden eller resepsjonen skal kunne finne ut om det er ledige rom i perioden kunden vil besøke hotellet. Vi har altså en fra og med dato og en til og med dato. Hotellet skal kunne legge inn et antall romtyper, for eksempel økonomi, standard og deluxe. Det er ikke ledige rom. Skal programmet vise om det er ledige rom for andre romtyper? Den er litt spesiell. Hotellet skal starte opp med å legge inn hva slags rom de har, altså at de har 10 deluksrom, 50 økonomirom, og så videre. Du skal lage et eget brukergrensesnitt, og så tips. Dette her ligner på parkeringsplasser. Dette her er egentlig
helt identisk med parkeringsplass. Om vi har et datasystem som skal finne plass til en bil, så kan vi også lage et datasystem som finner plass til en gjest på et hotellrom. Det er én forskjell. Hvis du sa at du ville parkere på Gardermoen, og det var fullt, så fikk du beskjed at det var fullt, du fikk ikke noe alternativ. Så her må dere tenke litt på, hvis du søker på deluksrom, og det er fullt, så må du få beskjed at du kan få et økonomirom eller omvendt. Så det er nytt, det må dere tenke litt på. Men ellers så lager du den oppgaven her med å kopiere parkeringsplassoppgaven, og så se på hva du må fikse. Begynn med å fikse variabelnavnet. Sant? Der det første ord parkeringsplass skal nå hete rom, og så videre. Og så takler dere den der om det er ledig rom for andre romtyper. Jeg ville gjort det sånn at når du spør om ledig, jeg vil oppgi et tidspunkt, og så vil jeg, altså fra og til, og så trykker jeg på ledige, så vil jeg få vite deluxe, er det ledig der? Ja. Økonomi, er det ledig der? Og så videre. Så får jeg vite hva svaret er for hvert enkelt romtype. Så du trenger ikke oppgi romtypen først, du oppgir datoen først, og så får du vite intervallet. Det er ut fra min tankegang om at gjesten vil først og fremst ha et rom, typen er underordnet. Du har tenkt å dra til Geiranger og spise en god middag og en god frokost og gå en tur. Da sier jeg, å nei, vi drar ikke fordi vi ikke får deluksrom. Nei, så datoen er det viktigst, så kommer rommet. Så sannsynligvis skal du her tilpasse oppgaven litt. Kunne vi oppgi romtypen når de bestiller? Ja, det er en måte å gjøre det på. Men alternativet er at de oppgir det bare dato, og så viser du svaret for alle romtyper. Det er en liten tilpassing oppgaven, men det må være fullt lov. For du får jo det samme svaret. Så da kan han i resepsjonen si, ja, nå vil du komme, taste inn dato, nå vil du dra, taste inn dato, og så trykker han ledig-knappen, så får vi, ja da, vi har ledig, hva slags romtype vil du ha, er bare deluxe, nei, dessverre, der er det fullt, men vi har ledig økonomi, sant? Så kan han få alle dataene ut. Ja? Du lagde jo en funksjon som fant ut antall ledige rom. Ja. Er det mulig å legge inn noen variabler til i den funksjonen, sånn at du får frem deluxe og økonomi og standard i samme funksjon? Ja. Jo, det er sånn jeg ville gjort det. Jeg ville tilpasse sånn at du bare søkte gjennom alle datoene, og så bare har du antall på hver type. Men kan du gjøre det i den funksjonen som du lagde? Skal vi se, den funksjonen, den... Ja, for du kaller bare den funksjonen. Den funksjonen gikk inn på Gardermoen og fant hvor mange. Ja. Men hvis du kaller den med hver romtype, altså du kaller med Gardermoen, du kaller med Flesland, altså eller med hotell, du kaller med deluxe, så får du vite hvor mange som er på deluxe. Så kaller du med økonomi, får du vite antall på økonomi. Så bare pass på at romtype er inngående parameter til den funksjonen. Sant? Altså... Vi kan jo gå og finne den funksjonen. Der, ja. Der valgte vi Flesland, og så oppgav vi en dato. Tosket funksjon. Vi skal se hva vi programmerte egentlig der. Vi går inn i koden. Finn antall på et område, ja. Det er en helt fantastisk funksjon. Vi sier finn antall, og så skriver vi romtype her. Finn antall rom from hotell ved romtype er lik romtype.
Og da får du vite hvor mange plasser det er på hvert rom. Vi kalte her Finn antall her nede. Eller kalte de den i hele tatt? Jo, det var her, ja. Her må du... Nå bare skriver jeg. For hvert rom. For hver romtype skal det stå her. Du kan gjøre det selv. Men jeg ville finne ut, for hver romtype jeg har, vil jeg spørre om hvor mange antall plasser er det på denne romtypen. Og hvis det er større enn 0, så kan du putte det inn i tekstboksen din at dette er det du har ledig. Så hvis, hvis du søker på økonomirom og finner et antall som er større enn 0, så sier du økonomirom er ledig. Ledig kolon, økonomirom. Så går det en gang til, tar du deluksrom, hvis det er også ledig, hiver du på økonomirom, komma deluksrom, og så videre. Så svaret på den ledige funksjonen er da en liste over rom som er ledig. Så du bruker mye, det er nesten den koden her. Men altså ideen min her er at når dere løser dette her problemet her, så skal dere ta utgangspunkt i... Så kan dere ta utgangspunkt i parkeringsoppgaven, og så løser dere, endrer dere. Ideen er å se symmetrien med det å finne en ledig parkeringsplass og det å finne et rom. Og så var det en liten forskjell i oppgaven, en marginal forskjell, at du skulle kunne finne hva slags rom som var ledig. Så en måte er å gjøre som oppgaven sier, bruker velger rom, romtype, deluxe, og dato, og du sier ingen ledig, men det er ledig på økonomi. Eller at bruker velger dato, og du sier trykk ledig, og så sier du en setning som ledig på deluxe, økonomi, og så videre. Så her skal dere i oppgave 5 gå fra parkering til hotell. I den oppgaven vi nettopp har løst, så jeg håper jeg saver et eller annet sted. Lagen på øvinger. Ja, selvfølgelig gjorde det, for det var en øving. Jeg håper han saver alt sammen. Det gjør han altså ikke. Skitprogram. Når jeg går ut av en rutine, når jeg har gjort noen endringer, så burde jo Access holde orden på det der. Jeg vet ikke hvorfor. Det er mulig fordi jeg kjører på en virtuell server, at han ikke klarer å gi beskjed om at det... Altså, du må jo aldri la brukeren miste tingene de har lagt inn. Men det får bare gjøre det på nytt igjen. Den heter utgiftstyper. Der må vi endre alle steder der den er brukt. Og så skal vi skrive utgiftstype der. Så vi bruker den som en ID. Da gikk det bra. Nå trykker jeg save for sikkerhets skyld. Ja. Så det stemmer. Ja? Anvil, var det ikke fungerer nå, den øverste? Jo da. Men jeg trodde at du måtte lage en egen form for hver enkelt beregning der, ja. Men... Nei. Ja, altså så her det er i seg et godt spørsmål. Det jeg har gjort her er, her er den første her, så det jeg bruker om igjen det jeg gjør her,
Det gjør jeg. Men hva gjør han første gang med bilutgifter? Han setter antall poster til null, så velger han for utgifter, går gjennom, bygger opp R-eget, og så skriver han ut resultatet. Og neste gang, hvis vi kaller utgiftstypene, så setter han antall poster til null, og så beregner på nytt igjen. Men det som er helt riktig, etter at vi har skrevet ut resultatene, så er jo det her postereiet inneholder biler, men neste gang vi klikker, så inneholder de utgifter. Jeg bruker det to ganger. Men jeg får ikke laget det to ganger. Du har en private sub for hver enkelt beregning, da? Ja, jeg har en private sub for den, og så har jeg en private sub for den andre. Det er klart at de er veldig like, de to her, da, så jeg kunne laget en felles en, og der du valgte om det var utgiftstyper eller biler du var ute etter, det hadde vært et alternativ. Sånn. Det kan godt hende vi skal gjøre akkurat det, fordi at nå er to veldig like koder. Vi skal lage en variant, og da bare tar jeg og saver den, og saver den. Yes. Så på sikkerhets skyld så lager han en litt, stoler ikke helt. Da skal vi lage en liten variant. Og da skal vi først velge. Ta vekk den driten der. Legger den ned dit. Og så skal vi ha en komboboks. Og den komboboksen skal vi bruke til... og velge hva slags type vi skal ha. Og da taster jeg inn, for enten så får vi per bil eller per utgiftstype. Ha. Velg beregning, og den skal hete CMB-velg. Så gjør vi det her generisk. Den heter tekstutgifter nå. Yes. Ideen er, først velger han hva slags beregning han skal ha, og så gir vi svaret her. Så for eksempel, hvis han velger per bil, så skal den beregne utgifter per bil. Og hvis han velger per utgiftstype, skal han beregne per utgiftstype. Da skal vi klare oss med litt. Skal bare skrive på R. Og den skal ikke hete kom bilutgifter, bare kom utgifter. Den trenger ikke vi lenger. Ta vekk den. Ja. If CMB velg er lik, hva var de to alternativene? Nå er jeg allerede klar til å glemme de. Det var per bil og per utgiftstype. Så sier jeg her, hvis du har valgt å se per bil, da setter jeg inn den. Else, så setter jeg inn den andre. Som vi husker var utgiftstype. Og så heter den noen tekstutgifter. Ja. Altså det jeg gjør da, er at før så hadde jeg en sett her,
der jeg brukte ID-en, altså bilnummeret. Og så en andre innsetting der jeg brukte utgiftstype. Men nå har jeg sagt at hvis du har valgt bil, så setter jeg inn bilnummer. Hvis du har valgt utgiftstype, setter jeg inn det. Dette kommer til å funke. Sant? Så nå fikk vi et mye enklere program. Mye mindre kode. Lettere å vedlikeholde. Jeg er som før. Sett inn som før. Ta den ene gangen i ID bilnummer, ellers er det utgiftstype. Fant ikke ID, det er greit. Så nå har du en sub som gjør jobben for begge. Men valget gjøres altså her. Før du taster inn. Den knappen her er egentlig unødvendig. Vi kan lage det her. Hva skal vi kalle den? Rename. Det jeg skal gjøre her nå da, jeg skal ta vekk den knappen. I stedet for skal jeg si her, etter at den her er oppdatert, så kaller du det her. Og det er det her vi skal kalle det, så jeg tar alt det som er inni der. Ta vekk den der, og legger inn hit. Skal vi se. Jeg glemte å fjerne knappen. Uff. Nå er det et mye mer elegant program. Det jeg gjorde nå da var at i stedet for å ha en egen knapp for å aktivere det her, så sa jeg altså at når denne her er oppdatert, etter oppdatering av den, så skal du kalle den her. Så det viser bare det, hva event det er for noe. Når vi hadde en knapp, så sa vi, når brukeren klikker på knappen, on click event, skal du gjøre det. Nå sier jeg i stedet for at når brukeren har lagt inn en verdi der, oppdatert den, da skal du kjøre den suben. Så det er mye av det samme. Man kan diskutere hva som er best. Men akkurat når du har et valg her, så er det jo ganske greit å gjøre det sånn. Og da slipper vi å teste på, har du trykt på den? For du kan ikke, du kan selvfølgelig, det du kan gjøre, hva skjer sånn? Neida, du får den siste likevel. Så du slipper en del feilmelding, og det er litt enklere å bruke grensesnitt. Og det kan du gjøre siden det ikke er noe annet å gjøre. Har det vært mange data du skal gi før du trykker knappen, så kunne du ha en knapp. Men her er det bare å velge om du skal ha bilrelaterte utgifter eller utgiftstype. Vi en ting til. Vi har noen minutter igjen. Studer disse programmene etterpå. Vi skal velge. Ja, vi skal ta den. Mulig
opp. Denne må jeg slette. Hvorfor det? For jeg kopierte før jeg laget den. Ok, hva jeg gjør nå med valgmåned? Nå skal vi få et valg til, der du skal få de sortert utgiftene månedsvis. Da må vi legge inn et alternativ til her. Vi ser at... Nei, jeg skal bare velge... Se hva kan jeg lage det med semikolon. Sånn. Hva har jeg gjort nå? Jo, vi kan velge månedsvis av utgifter her. Men vi har selvfølgelig ikke programmert det. Så det går ikke bra. Ok. Og vi tenker oss nøye om. Hvis han velger måned, kalte det per måned, håper jeg. Call set in. Vel, beløpet er vel sånn vi alltid har hatt det, men hva skal vi ha der som ID? Jo, da ser vi month av dato. Så jeg sier at hvis vi valgte per måned, så skal vi sette inn utgiften, men nå skal ID-en være måneden for den datoen. Month gir oss måneden. Beløpet som før. Det eneste vi må sjekke på nå, det er kalte det per måned. Vil jeg forvirre denne her. Jeg kalte det data. Nei, jeg må skrive per måned her. Og så må vi se på koden. Per måned var sånn jeg skrev det, ja. Nå er bare alt i niene her, så vi får jo endre noe til tiende da. Det blir spennende å se om det virker nå. Og ja, per månedsvis, ja, det var ikke det jeg kalte det. Vi må... Kan jeg skrive her? Ja, jeg stod månedsvis i stedet, ja, nettopp. Per måned, det var kanskje riktig. Da... Stemmer nok det? 6520 i september og 4056 i oktober. Bare en liten ting. Hvis jeg skriver tull her, så får jeg det siste alternativet. Så vi bør si the limit list. Og da kan ikke jeg skrive tull. Skriver tull nå. Bilpris, utgiftspris, månedspris. Så jeg har laget et program som leser rekorder fra en tabell. Og så kan jeg bruke hva jeg vil som ID. Jeg kan bruke dato og få per dato. Jeg kan bruke bilnummer og få per bilnummer. Jeg kan bruke utgiftstype og få forvask og service og sånne ting. Så jeg kan velge akkurat hva jeg vil. Nå valgte jeg måned.
Så nu har vi egentlig, vi kan utvide, vi kan si til disse folkene, du kan få se disse bildene på akkurat hva som måte du vil. Vil dere se på dato, så må vi gå inn hit, og så må vi legge inn dato her som et alternativ. Vi legger inn bakast i listen, kanskje. Semikolon ser vi. Per dato. Da har vi lagt inn alternativet der. Og så må vi... vi må programmere det her. Nei, nå har jeg fått feil post. Vi er litt forvirret, den her. Du jobber på en valg uten knapp hele tiden. Gjorde jeg? Ja. Og den tror du sa i sted. Åh, det var det du sa. Åh, jeg misforstod det. Jeg trodde han om i morgen igjen. Det er rutinen i den her 2013-versjonen, det andre enn 2010-versjonen. Der er det den, ok. Men det er skitt, så alt ligger her da. Riktig. Da kan vi bare slette den sannsynligvis. Vi kan vente med å slette den etterpå. Yes. Ja, vi har jo bare utvidet, så det skulle gå bra. Og der fikk jeg lagt inn der, den der. Og nå forstår jeg hva du mente, beklager altså. Data, og der ligger nå den per dato. Per dato. Og da skal vi endre koden. Da tar vi kopi av det der. Legger på det. Skriver en else. Per dato. Og da setter vi inn dato som identifikator. Det er selvfølgelig rett, men vi debugger for sikkerhets skyld. Vi er veldig stolt over ikke å ha gjort feil. Går tilbake hit. Velger nå per dato. Ikke akkurat sortert da, men det er noen annen sak. Litt dumt at det ikke er sortert, altså 10.9, 12.9, 10.10, 15.9, det er sortert, ja, men bare på de første siffrene her, det var dårlig, vi må fikse det. Ok, da ordner vi dato uansett hva det er, men det er jo samme pokker for bilnummer og utgiftstype, det har ingenting å si. Så vi ordner på dato, og da tror jeg at det her skal gå bra. Yes. Vi ordner hele skiten på dato. Og det gjør vi uansett hva du velger her, men det har ikke noe å si for bil. Ja. Gud tenkte at vi ville ha de, det var veldig mange av de, at vi ville også ha de sortert alfabetisk da. Og da måtte la sorteringen være avhengig av hva brukeren hadde valgt. Så nå sorterer han på dato, og det som kommer først med dato, det blir først lagt inn i tabellen. Men det som er poenget altså, her velger vi hva som skal være ID, og så har vi en rutine som teller opp for en ID-beløpet. Vi startet med å bruke bilnummer som ID, så brukte vi utgiftstype som ID, så har vi brukt måned som ID, og til slutt så har vi brukt dato som ID. Og det denne rutinen gjør, han sier, oi, her var det et nytt bilnummer, da må jeg legge det inn. Og neste gang, oi, her er en ny dato, da må jeg legge den inn. Eller, den datoen har jeg fra før, da må jeg oppdatere beløpet. Det er helt generelt. Så når han kommer til oss og sier, vi gjerne har en sånn kvartalsvis oversikt her,
Så sier vi, det skal vi kunne gjøre, det vil ikke koste mer enn 50 000. Og setter vi oss ned, klikk, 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 og så serverer vi den, må vi vente noen uker da, og så sender vi da den nye versjonen med 50 000 kroner. Jeg hadde en sånn, jeg laget et sånt modellsystem på Osøy, de slager på Pebbler, og så sa han, direktøren der, Hans-Stein Osøy, om at, det var jo lenge siden det her da, at nå begynte digital fotografering, det var vanlig, det var veldig greit hvis vi kunne legge inn bilder i dette modellregistret, og spurte om det var en veldig stor jobb, og sa, ja, det er vel en, ja, noen uker så arbeider vi det i hvert fall, altså. Jeg tror jeg estiminerte det til 40 000 kroner, noe sånn 50 000. Og sa han, ikke bare, nei, men da må du gjøre det. Så sa jeg, du, se her. Og så vent litt, og så bare gikk jeg inn, og så bare dro jeg, vet du, du kan dra inn en sånn, når du er her og i Design View, så kan du hive inn her for eksempel en bildeknapp, forskjellige typer. Du bare drar den inn i, klikker der, drar den inn i skjemaet. Og så kan du velge, for eksempel, hvis du har en bitmap image, da har du mulighet til å legge bilder der. I skjemaet ditt. Så det tok akkurat 2 minutter. 50 000, sa han. Nei, ja, han slapp ut av det da. Men det er noen ting som er forferdelig lett i når du først har laget, enten du bruker Access, som er et veldig fleksibelt verktøy, eller vi har laget en sånn struktur, at det neste spørsmålet er sortering på dato, måned, kvartal og det peanuts, sant? Vi har strukturen, det er bare til å legge inn det nye valget, og så har vi på en måte gjort det. Så av og til er det sånn, av og til sånn at de vil ha en liten endring, og så oppdrar du å programmere på nytt igjen. I den første versjonen vi laget i dag, så hadde vi en egen rutine for bilnummer, og en egen rutine for utgiftstyper, og da måtte du gjort litt mer for å legge inn en ny, men nå har vi jo bygd en struktur som gjør at det er veldig mottakelige forandringer. Men som sagt, av og til så er jeg i den situasjonen at vi har lyst til å gjøre en liten endring, og så er det et forferdelig herk å få det til. Det som for en kunde kan se ut som en bagatell, du legger på et felt til, eller gjør et valg til, men vi har ikke strukturen som gjør at vi imøtekommer det. Det er selvfølgelig veldig greit å vite i utgangspunktet, for da kunne du valgt en annen struktur som imøtekom det kravet. Nå er det her selvfølgelig veldig enkelt, men det er ingenting her som... Ja, det kunne hende at han sa at det ville ha veldig greit å få utgiftene fordelt per bil, men vil også ha de fordelt per måned. Hva gjør vi da? Han vil ha to fordelinger, altså. Jeg skal bare vise litt hvordan jeg ville gjort det. Nå skal jeg lære å lage den. Den skal vi bare slette, det var ikke det. Nå forstår jeg hva du mener. Jeg skal ikke lage hele, for det tar litt for lang tid. Da vil vi at utgiften skal være fordelt per måned. Uff, nå lager jeg inn denne der. Og da blir det litt verre. Da må jeg lage en array her. Yes, og så må jeg ta vekk det alternativet, for nå skal vi egentlig ha per bil. Og vi tar vekk de to der vi. Men vi skal fordele det også på måned. Og den skal vi ha med uansett om vi har biler eller... Så i tillegg, han vil ikke ha fordelt per måned, han vil ha fordelt per bil, men i tillegg per måned.
Uff. Da må vi si en til antall poster. Hvorfor det? Jo, for vi har 12 måneder i året. Nei, det skal vi ikke ha. Vi skal ha... Nei, vi skal ha... Sånn skal ikke vi ha det. Nå forsøker jeg å tenke. Vi skal ha... Sånn skal vi ha. Vi skal ha 12 summer, en for hver måned. Og kanskje skal vi ha totalsummer for hele året. Ups. Yes. Og antall poster, sum, måned. Beløp. Og så kan vi kanskje telle opp totalbeløpet. Der kan vi jobbe videre med i morgen, men og så må vi gjøre det samme her. Sum av måned. Ok, hva gjør jeg nå? Jeg skal bare ta med det jeg har gjort. Jeg har bare ta den her. Da kan jeg se hva jeg har gjort på punktum total. Det jeg har sagt er at da jeg før hadde en sum, har jeg nå fått 12 summer, egentlig 13, for det er så summet hele året. Og i stedet for å legge inn summen rett i sum, så legger jeg inn summen ut fra hva som måned vi snakker om. 1, 2, 3, 4, 5. Og måned overfører jeg her. Måned av dato. Hvis dato er i september, så blir det 9. Hvis dato er oktober, blir det 10. Så jeg kaller inn utgiftstype akkurat som før, men jeg deler opp summen i 12 måneder pluss totalsummen for hele året. Eller for hele filen, da, for en slags skyld. Og da sa jeg at sum, som før var en dobbelt, er nå blitt et R-greie som går fra 1 til 12. Her trenger ikke dynamikk, for jeg går ut fra at det er 12 måneder i året. Men jeg kunne lagt dynamikk her hvis jeg ville, men jeg lager for hver måned. Det eneste som ikke er bra, da, det er utskriften vår. For den skriver ut totalsum. Men han skriver ikke sum for hver måned. Og hvordan skal vi gjøre det? Ja, vi kan jo si for j lik 1 til 12 for hver måned. Men det er ikke en fin utskrift. Det kommer til å bli ganske stygt. Den trenger ikke vi ta med. Vi og den... sum for måned. Og j er kommer til å bli stygg utskrift. Og sum for måned og j er sånn, og så må vi deklarere j. Type match.
Åja. Jeg synes det er gjort der også, da. Da er vi fornøyd. Nå skal vi bare kjøre det, og så skal vi snakke mer om det her i morgen. Da fikk vi for alle måneder per bil, per utgiftstype, 620 totalt. Der fikk vi noe for oktober og noe for den 9. Og så må vi bare passe på å ta vekk disse andre alternativene våre. Det er bare de to alternativene. Det er utgiftstype eller bil. Ikke så veldig fin utskrift da. Skal vi se UR1, vi sånn, og så får vi UR2, sånn som det er. For hver bil. Og for hver måned. Men det var en skittig utskrift. Man begynner å spole nedover her, vet du. Det er jo ikke så veldig... Men det vi har gjort da, vi har laget et egg-ei som heter poster. Og hver post består av en ID. Og 13 beløp. Et totalbeløp. Og sum 1-12. Så vi har et egg-ei av egg-ei. Men det er mer komplisert. Vi skal snakke litt om det i morgen. Send meg spørsmål hvis dere, noe dere ikke forstår, eller om det dere ikke forstår, for å være helt ærlig. Og så repeterer vi.